Hei, jeg heter Nina Dahl Bunkal, og jeg er fagveileder i Parkinsonet Norge. Jeg tenkte jeg skulle prøve å vise dere en hverdagssituasjon og en mulig løsning på hvordan man får på seg bukse på morgenen. Noen sitter på senga og kler på seg, og andre sitter i stol. Da er det viktig å tenke på at hvis senga er høy, så er det lenger ned til føttene. Men det er lettere å reise seg opp igjen. Sitter du i en lenestol, så er det selvfølgelig nærmere gulvet og lettere å få tak rundt føttene. Men det kan være tyngre å reise seg opp, så det er også noe som er verdt å tenke på. Det er veldig lurt å legge ut buksa sånn at du ser hva som er hva først. Så setter du deg godt til rette. Hvis du klarer, så begynner du da med det benet du syns fungerer dårligst. Og hvis du klarer å bøye benet sånn at det hviler oppå det andre, så er det et kjempegodt utgangspunkt. Så begynner du da med å kle på buksa på ditt dårligste bein. Sånn. For det går liksom ikke med den andre foten da, men den er da mer bevegelig antagelig, og er litt lettere å ha med å gjøre, så det er derfor vi begynner på den måten. Hvis du får til nå, så trekker du opp litt buksebein, så det ikke blir så mye å ha med å gjøre på en gang. Hvis du sliter med å få opp foten, så er det bedre at det er noen som prøver å lene seg litt bakover, så det er litt lettere å løfte opp foten. Så gjør du godt forarbeid nå, så drar du buksa så langt opp du klarer. Jo mer forberedelse, desto lettere vil det nå være. Så trekker du så langt opp du klarer, reiser deg opp. Gjerne så skulle du hatt på deg sko, men det har ikke jeg akkurat nå. Noen sliter nå med at bevegelsene blir veldig små. Så man sitter og napper, og så får man ikke buksa man ordentlig over rumpa. Og da kan man gjøre det på flere måter. Har du god balanse, så kan du prøve med en liten knebøy, og 1, 2, 3. Så prøver du å dra buksa så langt det lar seg gjøre, med en stor bevegelse. Hvis du ikke får til den lille knebøyen, så synes jeg det er veldig mange som synes det er fint å mentalt tenke at man skal dra buksa helt opp til brystkassa. Du kommer jo ikke så langt, men det er et veldig fint mentalt bilde. Så kan man også her tenke 1, 2, 3 opp med det mentale bildet. Så trekker du buksa godt opp i en stor bevegelse. Sånn. Og så er det også litt viktig å tenke på, det skal dere selvfølgelig slippe å se, men jo, alle benklærne burde være på mens du sitter. Ellers så må du opp og ned mange, mange ganger, ikke sant? Så jo mer du klarer å kle på deg, trusa det kan du gjøre på akkurat samme måten, eller så kan det hende man må lene seg litt ned og bruke den litt sånn slenge bukseteknikk på begge bena. Så er det også mange som er mer stive i kroppen på morgenen, og det kommer selvfølgelig veldig an på buksa også. Dette er en ganske vid bukse. Så hvis man kan bruke en videre bukse, så går det for eksempel an å bytte til Ola-bukse senere på dagen. Og sånn som all annen trening, så er dette også en teknikk som man må øve på. Lykke til!